Marius Langberg ble i forrige uke overrakt Kongens fortjenstmedalje av Stanges ordfører Nils A. Røhne. Gratulerer. Jeg er fryktelig trivelig å få lov å overrekke deg. Ordføreren understrekte at dette er ingen dagligdags foreteelse. Sjelden at den deler ut Kongens fortjenstmedalje. Den henger høyt. I min tale til deg da du fikk Stangeprisen for 8 år siden, du var ung gutt da, så hadde jeg en oppsummering som jeg synes passer godt i dag også. Nå tror jeg nesten er riktig rekkefølge. Visegutt, sjømann, pølsemaker, trener, lærer, fotballspiller, lokalhistoriker, forteller, miljøskaper. Men først og fremst ved den anledning og den anledning, Marius, menneske, medmenneske, kulturmenneske Marius Langberg. Og jeg er helt sikker på at det er mange som med hånden på hjertet i dag i Stange sier, dette fortjener du, Marius. Under arrangementet på rådhuset ble Marius Langberg hedret med en rekke taler. I mange år så har du kommet med bidrag og årboka. Viktige lokalhistoriske betraktninger som tek oss tilbake til tid, slik det en gang var. Og jeg vet ikke hvor mange vandringer i lokalmiljøet som du har loset oss gjennom. Og det er ikke bare tørre fakta du kommer med. Neida, alt er ispedd humoristiske hendelser og kommentarer som bare du kan formidle. Mye er selvopplevd, og andre ting har du vært fortalt. Men jeg står her da først og fremst som leder av sportsklubben og skal takke deg for den enorme innsatsen du gjennom ja, nesten hele livet siden du begynte å spenne på en fotball selv og ble en av de fremste aktive spillere i Stange sportsklubb. Jeg lurer på om ikke du var med og slo Lillestrøm i kuppen den gangen. Helt riktig. Steinar Kjeverud i Foreningen Norden kom inn på hvordan det er å ha en aktiv Marius Langberg i styret. Mange innkallinger har gått, og noen ganger så har jeg fått beskjed fra Marius at dessverre, jeg kan ikke komme akkurat da, for da er jeg på fotballtrening. Men jeg kommer litt senere. Nei, akkurat den kvelden, nei, da er det historielaget. Så, men hvis jeg klarer å få det til, hvis vi er ferdige, så da kommer jeg etterpå. Nei, men og akkurat da jeg driver med deadline på en bok, da var det vel kanskje denne kirkehistorien ut av tanken som var aktivt. Også sist vi innkalte til møte, så fikk jeg tilbakemelding på e-post. Da er jeg på. Det er en ting som ikke er nevnt så mye her, men det er at Marius han har drevet som reiseleder med hvite busser, som det var sagt, det er aktive freitreiser han reiser med nå. Han har vært 50 turer nedover i Polen. Det tror jeg ikke det er så mange som vet. I tillegg til det, så er nå tidsvitne. De gamle tidsvitna, de som var med under krigen, de er borte. Og en har da gått over på det som kalles for andre generasjons tidsvitne. Men han, Marius, er i realiteten første generasjons, for han forteller fra krigen da den kom til Stange. Og nå havner han da i Polen med jevne mellomrom og er borte 14 dager, en veke, 3 veker. Og de dager der, da er han i Auschwitz og held foredrag. Etter fremhandsskolen Visegutt og Presterud. Og så var du pølsemaker. Sjømann først. Jeg kommer til det også. Sjømann først, og så var du pølsemaker. Hva, du lurer meg. Hå, nei, pølsemaker. Hvor har du gjort av deg? Pølsemaker. Du var her fort av deg. Ut av sydet, hvor skal vi begynne? Og lete ikke en by som er så stor.
I brevet som bekrefter at du har fått medaljen heter det, citat, og det gjør jeg nå da, citat, ordfører bes opplyse om at medaljemottakeren vil bli invitert til mottakets for slottet for å takke for medaljen. Citat slutt. Og da håper jeg at hvis jeg skal begynne å si deres majestet eller noe sånt, da kan jeg si noe for deg. Det går et minutt, så sier jeg du og her og it og sånn, men nå ser jeg at han er veldig hårdagslig å prate med. Da skal jeg bare minne, eller skal fortelle jeg noe om forfedre oss. Så jeg var i garden i 54-55. Da var det en høstdag, det regnet, og det var kaldt, og jeg sto på bakporten, ikke foran slottet, men nede mot parkveien. Og så er det Skilderhus som du kan gå inn i, men der skal du ikke være. Men du har lov å gå inn og lese vaktinstruksen. Den hadde jeg sett 1000 ganger. Da står jeg inne der og later som jeg leser. Og så plutselig så ute det noe forferdelig. Og jeg hemmer rundt, og det første jeg ser, det er bil med skilt A1. Inni der sitter Kong Håkon. Altså Håkon. Og når jeg ser denne filmen da, Kongens nei, da må jeg føye til Kongens nei, nei, nei. Fordi at der nede så var det en kjempediger dobbel jernport, og det bles. Og jeg blir så antrert, som vi ser her da, når det liksom blir mye. Så jeg skøver opp den ene, helt opp. Og borti der den andre, da bles jo selvfølgelig den der andre hatt, og slik gikk det. Men endelig så sto begge borta stille, og han kjørte ut, og da så jeg Håkon lente seg fram. Han hadde en fast sjåfør i 100 år, Borchgrevink, lente seg fram, og så ristet han på hendene. Og det ble kongens nei, nei, nei.